sammen. Hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grelda-serien her. Jeg vet at det lenge siden vi har vært med Grelda, og at vi har fokusert litt på barnens siste, men det på grunn av at altså, den serien her ikke lenger bare en person. Det veldig mange personer, så jeg kan ikke fokusere på alle personer her i en episode, for da blir episoden veldig lange, og da vet jeg at dere ser ikke på. Så derfor så må jeg da heller bare skifte litt på etter hvert som det går, etter hvert som jeg finner ut at ok, i dag har jeg lyst til å spille inn det, og neste uke så har jeg lyst til å finne på det. Så, men den uka her, og egentlig forrige gang også, så har jeg egentlig ikke hatt helt peiling på hva jeg skal finne på, og beklager så mye for at det ikke kom episode forrige fredag. Det litt fordi jeg ikke visste hva jeg skulle finne på, men også veldig mye på grunn av at jeg har ikke hatt tid til å spille inn episoden der. Så derfor så kommer da den nå. Og ja, vi får se hva vi skal finne på i dag. Jeg tenkte kanskje litt grann å prøve å fikse en ny kjæreste til Fabian. Så det kan kanskje være at jeg bare lager henne, og så, ja, vi får se da. Jeg tenkte i hvert fall at, fordi han så anspent akkurat nå, at han kan få til å fylle litt grann behov her. Ja, han jo kommet hjem fra jobb og alt det her, og så kan han gå og spise litt mat, og da kan han samtidig da se på TV. Hvorfor får jeg ikke lov til å velge det her? Ok, jeg vet ikke hva som skjedde der, men something happened. Skal vi se, da går vi på Zap. Jo, forrige episode så var det jo mye drama, da Luna var jo da utro mot Fabian med Ruben, og Ruben kom tilbake, og det gjorde at Luna og Ruben flytta sammen, og Markus flytta inn sammen med Fabian her. Altså, ja, jeg vet at tenåringer kan bo for seg selv, fordi Luna og Fabian bodde jo her først, men jeg tenkte at det var egentlig en veldig fin måte å få Markus inn i serien igjen. Og jeg litt usikker på det, men jeg tenkte kanskje at Markus Flex og Jade Rosa kan bli sammen, fordi de har jo et barn sammen. Så vi får se den litt grann. Jeg tar det litt grann på sparket, og så kanskje jeg gjør det i denne episoden her. Altså, jeg har ikke laget noen plan for episoden her, rett og slett. Men, til kilden. Men mens Markus gjør research for en ny artikkel for sjefen, blir han distrahert av en fascinerende Wiki-side. Plutselig ber sjefen om å få en full rapport. Hva skal Markus si? Innrøm sannheten eller improvisere? Jeg ser på meg at det veldig dårlig å lyve for sjefen min. Så jeg tenker kanskje innrøm sannheten. Markus trekker på skulderen og innrømmer at han var distrahert. Sjefen blir irritert, men forståelsesfull og takker Markus for at han var ærlig. Det imidlertid ingen vei utenom en merknad på prestasjonsrapporten. Jeg regnet egentlig litt med at det kunne skje, men jeg tenker at hvis han hadde løyet, så hadde nok det kanskje vært litt verre. Han veldig langt unna en forfremmelse. Jeg ser faktisk nå at Fabian tjener faktisk mer i timen enn han. Det egentlig litt sykt. Men hva skjer med deg egentlig? Du trist fordi det dobbelt så mye arbeid. Ja, det på grunn av det som skjedde forrige gang. Han måtte jobbe dobbelt eller et eller annet sånt nå. Jeg husker ikke helt detaljen her. Det jeg tenker nå at vi kan stikke. Hvor det vi treffer tenåringer da? Kanskje vi skal stikke dit og bli bøff? Kjenner han noen tenåringer? Vi har jo Katalina da. Katalina, ja. Vi tar med henne. Så jeg trener litt, det tror jeg kanskje litt greit å gjøre, fordi
Fabian blitt veldig tykk. Det har jeg lagt merke til. Jeg så veldig merke til det når han var sammen med Luna. At, fordi Luna var jo veldig tynn. Eller hun er jo fortsatt veldig tynn enda. Men da så du veldig på ham at han har lagt på seg mye. Så jeg tenker kanskje at det greit å prøve å få trent litt grann. Og da må vi jo trene da. Jeg tenker først og fremst som prøver å få han da ned i kroppsmasse. Så da må vi da trene utholdenhet. Og så tenkte jeg kanskje da etter hvert så kan vi ta så trene litt muskel på han. Så kan han bli sånn der buff muskelbunt. Så bare, yes, jeg så sterk jeg. Jeg blir litt klar med meg selv noen ganger når jeg gjør sånn her. Der kommer vi fram her nå. Der Kataleia. Hun er settenåring. Sweet. Kan vi ta tøys litt med henne? Kan du ærte mot det? Ok. Diskutere interesser. Fisk om forresk... Tungekrøyt i 10.000. Viske frem antrekk. Og så kan vi fortelle vandrehistorie. Kom til noen... Herregud, jeg har tungekrøll i dag. Kom til nivå 2 i rampestreker. Fabian kan trolle forumer med en datamaskin og et nettbrett. Der kommer Markus hjem igjen. Sladre. Vær super entusiastisk om å vokse opp. Kanskje vi skal prøve å ta den der... Be om å se på skyene. Fordi da går vennemålet veldig fort opp. Så da kutter jeg frem til det skjer noe mer spennende her. Ok, så mens de ligger her, så har Fabian fått kløe. Så det er nok kanskje noe som han har blitt smittet med på bakken her. Ser helt grusomt ut, vet du. Men det ser ut som at du, Kataleia her, er litt mer typen til Fabian, kanskje? Og det er jo noen av dere som ville at Fabian skulle bli en tenåringsfar. Så det er egentlig det jeg prøver litt på her nå. Prøve å få han en ny kjæreste. Fordi, jeg, som jeg sa, at jeg følte ikke helt at Luna var helt Fabians match. Så... Kanskje Kataleia er litt bedre. Hun liker det i hvert fall, da. Så det er jo et godt tegn. Det ble dårlig mye trening her, da, men ja. De var nå i hvert fall her. Bytt nummeret. Hun er single, og det er veldig bra, for ellers så hadde jeg gått... Ja, jeg hadde tabba meg litt ut, da. Omfang. Og så kan du gi kompliment om utseende. Det likte hun ikke. Ja, men vet du hva? Nå tror jeg kanskje at vi bare reiser hjem. Og så prøver vi igjen i morgen, for da er det søndag, så da har Fabian fortsatt fri. Så vi kan prøve igjen da, og prøve å forføre og bli sammen med Kataleia. Det hadde jo egentlig vært veldig fint. Da tenker jeg kanskje litt grann at vi da dropper og fokuserer på Markus og Jade i denne episoden her. Det kan jeg heller ta senere. Fordi jeg er litt usikker på det, men jeg tror kanskje at de har et romantisk forhold ennå. Det kan jeg egentlig ta seter når jeg kommer inn, altså når den lasteskjermen her er ferdig. Så da skal jeg ta og sjekke det. Hva slags forhold Markus har til Jed, for hvis de fortsatt er romantiske, så er jo egentlig saken ganske biff. Da kan man egentlig bare be Jade og babyen om å flytte inn. Og på en måte så er det kanskje på tide å få ungen deres til å vokse opp. Det er jo to rom i det huset vi bor i her, så hvis vi skal da få et barn til, så må vi jo ha et større hus. Så jeg får
Det er litt for meg å bygge neste uke nå. Fordi jeg driver jo fortsatt med restaurant til Grella. Den er jeg ikke blitt ferdig med, for jeg klarer ikke å bli enig med meg selv på hvordan jeg vil ha det. Og så er det jo hus til Luna og Ruben. Og så er det da et nytt hus eventuelt til Marcus og Jade. Så, ja. Men skal vi se her. Jade, hvor er det? De er romantiske, så det jeg tenker da kanskje, siden han går nå og legger seg, så da kan vi ta og fokusere litt på Marcus og Jade nå. Jade kommer straks. Supert. Og de er jo faktisk kjærester også, så da er jo det egentlig veldig greit. Den der kan vi kanskje ta oss og selge, fordi den er Luna sin. Oi, hva skjedde her? Ok, men der kommer hun invitert til å sove over. Kan du droppe og se på den der nå? Og når hun da flytter inn, så tenker jeg at det er på tide å gi henne en makeover. Sovover høres gøy ut. Det står ikke der, men der! Men jeg skjønner ikke helt hva alt det her er. Hvorfor har hun så mye ting i inventoryet sitt? Det skjønner jeg egentlig ikke helt, men ja, han har sikkert drivet med mye mens vi ikke har spilt med han. For det var jo en periode vi spilte veldig mye med Grella, fordi planen min var jo egentlig at jeg skulle bytte litt på med Grella og Markus, siden Ruben bodde hos Markus, og jeg hadde de andre gutta der, men det skjedde bare ikke. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor det ble sånn, men sånn ble det i hvert fall. Så, ja, men altså dere spurte heller ikke etter dem, så det var egentlig bare, jeg hadde veldig lyst til å få Markus og Ruben tilbake i serien, og forrige episode så var det da en veldig naturlig måte å få dem inn igjen i spillet her, så ja, sånn er i alle fall det. Jeg har litt munnbind i dag, merker jeg, så dere får bare beklage for det. Jeg snakker egentlig om alt og ingenting og alt det her, fordi jeg prøver litt grann å klippe mindre i episodene her, sånn at dere ser mest mulig, og det har vært enkelte ganger der hvor jeg bare ikke har sagt noen ting, da har jeg bare sittet og bare sånn liksom. Så derfor så prøver jeg da heller å bare snakke om alt og ingenting, og liker dere ikke, så si ifra. Liker dere det, så si ifra. Gjerne gi en tommel opp også. Da blir jeg veldig glad. Jeg blir faktisk veldig glad når jeg ser at dere gir meg en tommel opp på videoen jeg legger ut. Og ja, jeg kan gjerne gi en shoutout til dere som gir meg en tommel ned også. Fortsett med det, fordi jeg vet at når jeg har haters, så gjør jeg noe riktig. Så yes. Sånn er det med det. Men skal vi se, kan vi gå hit og bytte sim? Jeg tenker kanskje at det er på tide at Nayelena, er det det vi heter? Nayeli vokser opp, men det er 3 dager igjen. Så da kan vi få ferdig det. Nayeli har jo ikke noe sted å sove nå, hun. Egentlig så tenker jeg kanskje at de kanskje skal flytte, sånn at Kateleia og Fabian tar over her, og så kan de da flytte et annet sted. Men altså, vi gjør det sånn her nå, og så blir det neste episode materiale. Så, fordi jeg må bygge. Jeg orker ikke å begynne nå. Og det er ikke sikkert at dere gidder å sitte og se på meg bygge heller, så da er det egentlig ikke skrevet. 240 for en seng, det er helt i orden. Vi tar en potte og da setter jeg den der. Altså, det her er bare midlertidig, så jeg orker ikke å gjøre den sånn ordentlig. Så da blir det bare sånn her nå. Markus kan gå og legge herregud, jeg har glemt navnet. Nayeli. Vi er nødt til å bytte navn på hun. Fordi Nayeli, Kateleia, det blir for jeg blir helt gæren. Så Markus og Jade og Ingrid. kanskje vi skal ta Natalia. Det blir litt mer likt, og så kan da neste eventuelt være Ingrid. Det som er greia er at jeg spiller med
med sånn... Gud, hva spiser jeg? Men jeg spiller med bærbar PC. Så da har du jo da den touchpaden, så det hender ikke at jeg kommer over den med... Ja, jeg har bare glemt å deaktivere den når jeg har tilkoblet mus. Men, Jade Jade, skal vi se her. Da slutter jeg å snakke nå, og så legger jeg inn det her som en speed, sånn at dere slipper å få så veldig lang episode. Herregud, det her, det var ikke enkelt, fordi jeg følte egentlig veldig at det var ingenting som passet til Jade. Altså, det var sånn seriøst ingenting. Altså, det var sånn, enten så ble det alt for... Altså, hun har et barn, hun skal jo snart få flere barn og alt sånt der. Altså, det er jo det jeg planlet for henne. Og kanskje da prøve å få inn litt av reparterlivet hennes, men samtidig, det var sånn, herregud, det her ble for voksent. Så det her var faktisk ikke så veldig enkelt, altså jeg brukte ikke så lang tid på det, men jeg følte at jeg brukte veldig lang tid allikevel. Altså det kan kanskje være på grunn av at jeg er vant med at Jade er en av de reparterfolka i The Sims 4, og det kanskje er derfor jeg bare... Jeg følte at ingenting stemte, liksom. Så det var helt drøyt, egentlig. Der kommer vi inn igjen nå. Jade, har du jobb? Det har du. Fyll ut rapporter. Og hun kommer da om 2 dager. Natalia, hva skjer med henne? Kan du... Les på sengen. Markus Flex. Jade, kan du droppe... Fortelle morsomme store. Du kan ta oss rydde opp litt her. You, on the other hand, kan gå på do, og så tenker jeg kanskje at det er på tide å gå og legge seg. Men... What? Står jeg at han skal lese på senga for Natalia, men så går... Hva skjer her nå? Spillet mitt er helt merkelig om dagen. Altså, i forrige Disney-episode så prøvde jeg å spille litt uten MC Command Center, men jeg synes ikke at det funket så veldig bra. Så jeg har jo lagt inn igjen den, så man skal jo ikke ha noe å si i det da. Ja, men jeg tenkte i hvert fall at jeg tar også kutter nå, og så prøver jeg å få Kataleia og Fabian til å bli sammen. Og så tar altså, flytter ut Jade, Markus og Natalia. Og så prøver jeg å få bygd et hus til dem i løpet av neste uke. Så det er planen min nå. Så hvis episoden her blir alt for lang, så beklager jeg det. Men nå ligger vi i hvert fall alles over. Så klipper jeg til neste dag. Ok, jeg vet at jeg sa at jeg skulle klippe til det skjedde noe mer spennende. Men jeg føler bare at...
hva skjer her nå? Fordi det her har jeg aldri opplevd i The Sims 4. Jeg opplevde det i 2-eren og 3-eren, var det vel? At plutselig så bare ringte det helt random simmer og inviterte meg ned på date. Men nå har det skjedd her også! Jeg har alltid ment at motsetningen tiltrekker hverandre. Det er kanskje et sprøtt forslag. Ja. Men hva sier du til å bli med frokost på Beach Bungalow Paradise og se om vi finner tonen? For det første, hvem er du? Jeg kjenner ikke igjen denne dama her. Jeg aner ikke hvem det her er. Og for det andre, vi har samboere, vi har barn, vi har 3 barn. Så nei, men serr, hvem var det der? Yesenia. Å herregud da, de misliker hverandre i tidligere. Åh, Sims. Gotta love it. Du har jo ikke noe mat, så du kan gå og ta deg et kjapt måltid. Da kan du ta frokostblanding. Natalia, hva skjer da? Hun vil være litt sosial, så du kan gå og boble, og så kan du... Jeg bare ler av... skal jeg ta så ringe og spørre den personen jeg misliker sterkest om å ha på date? Åh, Gud. Du kan ringe Kataleia, invitert til å henge sammen her. Der kommer hun. Inviter inn! Nummeret, da var hun også veldig flørtete, og det er veldig bra. Første kyss. She like it, she like it. Kan vi ta og flørte litt, og så... Hva skjer da? Ta bilde med Kataleia. Sånn der, og så bare tar vi noen bilder med på litt, og et par uten, for man vet aldri hvordan det her går. Gi kompliment om utseendet. Har han vondt i hodet, eller? Ja, han var bare sulten, så jeg skjønner egentlig ikke helt hva som skjedde der. Kan vi flørte litt og sånn? Sexy-posering. Tror jeg var forføre. Send et slengkyss. Snart så vi kan spørre om å bli kjærester, eller? Ikke helt ennå. Omfang. Clean. Kjus. Nei, jeg gidder ikke å henge med deg nå. Fortell om forelskelse. Hva skjer? Oh, jeg så at det sto et eller annet om kjærester. Ok. Plumbobben har fryset over der, jeg vet noe grunn. Den stod der stav. Jeg aner ikke hva som skjer her, rett og slett. Dette spillet er rett og slett bare helt merkelig om dagen.
ikke det flyttet på plumbobben seg, men der! Jeg tror det frøs litt grann der, altså. Men jeg kan ikke legge dere der. Spør om å være kjærester. Sali er veldig sulten. Egentlig så kan Jade gå og lage mat til hele bunchen her. Server middag, grønn salat. Jeg vil bare prøve å få dem to til å bli kjærester. Det blir de jo nå. Men jeg mente egentlig å flytte inn. Kanskje jeg må... Da ble det i hvert fall kjærester. Men er det ikke noe valg om å be om å flytte inn? Ja, men vet du hva? Det tar jeg og fikser utenfor kamera. Og så håper jeg at dere har en riktig fin dag videre. Og så ses vi igjen senere. Ha det bra!